tenkte jeg skulle lage en sånn august-favoritter. Ja. Så da tenkte jeg at jeg egentlig bare skulle starte med et hårprodukt. Jeg har ikke så mye sminke, tror jeg. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 sminkeprodukter. 12 med børste. Parfyme og et sminkepalett. Og en hårspray. Hårspray skal vi se først. Det er Got to be good hairspray. Den er supergod. Jeg har ikke hatt den hele måneden, men jeg har hatt den en stor del av måneden. Så den gule flaska. Det som det står er lima. Glued. Så er det en parfyme. Kom kanskje ikke som et sjokk at det er Sunday fra Justin Bieber. Det her lukter så sykt digg. Alt. Så er det et lite øyenskygge-palett. Men det er bare en øyenskygge som er sånn super deilig. Og det er den. Hvis jeg tar det ut, så ser palettet sånn. Og det er den her som er veldig god. Det her er da fargen Silk Sheets. Den andre er, den her er Warm Hustle. Nei. Winnie Frost, tror jeg. Wine Frost. Og så den andre er Twig. Det her palettet er fra Make Maka. Jeg er ikke så fornøyd med Make Maka egentlig. Så er det en random mascara som jeg ikke vet hvor er fra. Oi. Jeg vet ikke om jeg skjønner det. Se her da. Jeg skal bare prøve å titte litt annerledes. Sånn random mascara som jeg ikke vet hvor er fra. Den er fra Oriflame i hvert fall, men jeg vet ikke hva den heter og sånne ting. Børsten ser sånn ut. Jeg har ikke hatt noen sånne neglelakkfavoritter denne måneden. Det gjør jo egentlig ingenting. Fordi det er greit å skifte litt på neglelakker, synes jeg. Så har jeg den Yves Rocher sin herregud. Nei, jeg var på postminutter. I'm sorry. Se da. Pappa står inn. Jeg har den her da. Det er Fleur Finish Corrector Concealer. Så en eyeliner. Eyeliner Stilo i black. Fra Oriflame. Den har ikke sånn. Den liker veldig godt blendet over øyelokket, liksom. Ja. Så her bronzing powder. Det er solpuder. Fra en spritz.
er ikke så veldig bra den der. Sånn der. Så øyenryns. Mascaraen er veldig nasty å se. Så den er ganske god. Det er litt glitter i også. Så har jeg Garnier BB Cream. BB Cream i fargen Light Clear. Min ser veldig nasty ut. Den er en veldig nasty her nå. Så jeg prøver å se litt etterpå. Så det er den. Så har jeg 2 MAC leppestifter. Denne i fargen Angel. Til deg som ikke vet hvordan den ser, så ser den sånn ut. Og her er lillesøsteren min vært. Den er litt lille. Hva? Hva er det? Den ser litt ut. Det her kan jeg se. Det ser ut. Så er den i Cream Cap. Den er litt lysere, ikke så veldig mye lysere, men litt. Den er ikke så mørk. Den er god. Cream Cap er min favoritt. Så er det en børste. Det er da Makeup Mecca 250 Pencil Brush. Så sånn ut. Så er det en blush. Det her er fra et knust palett, som jeg skal vise deg til. Den her er veldig smørsa. Kjempefin. Så ser det ut. Så har jeg det palettet. Jeg kaller det sommerfuglpalette, men det er ikke det. Der har den blushen sitter i knuste. Så da tok jeg den opp i en boks. Så da her er det 8 øyenskygger, nei 16. 8. Den har jeg brukt mest, så den er en favoritt. Så er det de der. 4 leppeprodukter. Leppegloss, eller hva jeg skal kalle det. Så har jeg en lipgloss fra Hans Maurits i fargen Cherry Lips. Cherry Lips. Så har jeg en til. Og det er en Max Factor Coil Pencil. Det var da mine favoritter. Håper du likte videoen. Ha det!